Fortell litt, hva gjør du nå? Nå klær jeg meg opp i smittevernutstyr for å gå inn på et covid-rom. Ja, hvordan er prosedyret? Jeg begynner å spritte meg, begynner fra hodet, og så fortsetter jeg med frakken, avslutter med hansker før jeg går inn. Omfattende omkledning er blitt en del av hverdagsrutinen for Lena og de andre sykepleierne på kohortavdelingen på Haugesund sykehus. Ja, hvordan er det å jobbe med dette på kroppen over lang tid? For det første er det veldig varmt. Til tider så kjenner du svetten renner på ryggen. Og det er vanskelig å se, vanskelig å høre. Pasientene hører ikke oss, så det er absolutt krevende. Sånt har det vært i lang tid? Det har det. Snart 2 år, så begynner jeg å kjenne det på kroppen. Altså. I snart 2 år har covid-sykdom og smittevern hatt stort fokus på avdelingen. Lange dager kombinert med frykt for smitte og sårbare pasienter har vært krevende for de ansatte. Dette er den tøffeste perioden vi har vært i hele pandemien. Det er akkurat nå. Da. For det er så enormt pågang med andre pasienter da, i tillegg til covid. Så covid kommer bare på toppen. Det med smittevern og dette med av- og påkledning av mye utstyr og kommunikasjonsvansker i utstyret, det er jo nytt for oss. Det er slitsomt, det er veldig tungt, og det er en del gjerne sykefravær at vi må steppe opp en del med ekstra vekter. Og mange går veldig mye doble vekter, så det tar på kroppen. Men akkurat pasientbehandlingen, det er ikke så mye nytt for oss. Problemstillingene er ikke helt nytt. Altså, pasienter med pusteproblemer har vi jo jobbet med i mange år. Denne frykten som har vært, har dere gått og bært på den frykten og følt på den frykten? Ja, det har vi. Spesielt i starten så var vi redde for å bli smittet selv. Vi var redde for å dra smitten hjem til familiene og ungene våre og foreldre. Men den frykten la seg fort, fordi vi fikk kontroll på dette med prosedyrer, vi øvde på av- og påkledning, for det er jo en egen prosedyre i seg selv. Og vi ble trygge relativt fort, men klart i starten så var vi redde for hva dette ville bety for oss da. Både frihet i forhold til hvor mye kommer til å måtte jobbe, for reportasjer fra utlandet var jo veldig skremmende. De siste ukene har antall smitta på Haugalandet vært stigende. Flere av disse har vært avhengig av medisinsk hjelp. De fleste pasientene får jo vanlig medisinsk behandling, altså de får medisiner. De fleste trenger oksygenbehandling, altså at de får oksygen på nesekateter. Men så er det noen pasienter som blir så alvorlig syke at de trenger behandling på intensivavdeling da, i tillegg. Da får de mer pustehjelp, og enten så kan de bli lagt på respirator med full pustehjelp, eller at de har delvis pustehjelp med bruk av maskebehandling i stedet for. Og så har vi også en type mellombehandling der en får en litt sånn høyintensiv oksygenbehandling på nesekateter. Og blant de innlagte finnes både vaksinerte og uvaksinerte. De deler seg i hovedsak i 2 grupper, men vi kan også si 3. Det er de gamle som er vaksinerte. Heldigvis er de fleste vaksinerte. Men vaksineeffektene kanskje er i ferd med å gå litt ut, og vi får de inn med covid på samme måte som vi i alle år har fått de inn med forkjølelser og influensa. Og så har vi en gruppe som ikke er vaksinerte. Flere av de har vært under 50 år og krevd intensivbehandling. Altså har vært alvorlig syke med covid. Heldigvis er det ikke så mange uvaksinerte blant de eldre. Men vi ser altså flere alvorlig syke under 50 år som ikke da er vaksinert. Og nå sprer jo sykdommen seg rundt omkring i samfunnet. Ja, den smitter jo like lett som vanlig forkjølelse, og det er vi jo godt kjent med her på Vestlandet, at vi har mye forkjølelser. Jeg er kanskje mer overrasket over at det er såpass mange som ikke har vaksinert seg her på Haugalandet. Jeg håper at flere tar vaksin når det kommer til, eller så risikerer de å bli alvorlig syke av covid-19.